Vi lærte om addisjonssetninger i forrige time, og den ser sånn ut, ligning 250, som betyr at eller-sannsynligheten er forbundet med en addisjon, altså plussing av to disjunkte hendelser. Vi kan skrive det på en sånn halvmatematisk form som dette, nemlig at eller det er bare summen av hver enkelt individuell begivenhetssannsynlighet. Du forutsetter en ting, som sagt, og det er dette her, eller altså disjunkthet mellom begivenheter. Så den der 251-ligningen, den halvmatematiske versjonen der, den er faktisk ganske ok å ha i bakhodet. Når vi nå ganske snart, etter at vi har gjort et eksempel, skal utvide til en generelle addisjonssetning, som ikke forutsetter adjunkthet, men som gjelder alltid. For det er det som vi ofte har da med setningene våre, læresetninger, eller teorema som det heter. Vi har spesialversjoner som forutsetter en del ting, som gjør at ting blir litt enklere. Forutsetningen her er disjunkthet. Den generelle, den gjelder alltid, eller i hvert fall oftere da, generelt så gjelder den oftere, og er litt mer komplisert. Så vi skal lære om den etterpå, men før vi gjør det så vil jeg ta et eksempel som illustrerer addisjonssetninga, for det at det blir veldig mye teori hvis det ikke. Så la oss gå på side 68 alle sammen og se på følgende eksempel, og det tror jeg vil ta på tavla. Eksempel side 68. Vi har definert da bare hendelsene, eller du ser begivenhetene kan være alt mulig rart. Begivenheter trenger ikke være en happening, skal jeg ta og si. Det kan være en mann, eller dame, eller gravid, sånn som her. Så begivenheter er et ganske bredt begrep, altså, innen mengdelære og sannsynlighetsregning. Og vi kan liksom definere stort sett det vi vil. Og det vi definerer her er mann, kvinne og gravid. Og der vi har antatt at sannsynligheten for mann er lik sannsynligheten for kvinne, er lik en halv. Det betyr at vi har, la oss si sånn som her, grovt sett 50-50. Og så sannsynligheten for gravid er 0,03. La oss si at vi bare fått oppgitt det i en eller annen sammenheng. Vi skal finne denne størrelsen. Og nå har jeg lyst at vi sammen skal bruke Stieri-metoden, for det er en enkel teknikk på å forklare hva denne matematiske størrelsen her betyr i virkeligheten. Og det vi gjør da er følgende. Vi starter på venstre sida og prater oss bortover. Akkurat sånn som vi leser. Vi starter på venstre sida og leser bortover. Så la oss prøve det. P står for probability. Så det er derfor vi kaller det. Så det er altså probability. Altså det er da engelsk for sannsynlighet, probability. Så vi skal finne sannsynligheten for at hvis de nå trekker en tilfeldig person blant dere, så er det enten en mann eller gravid. Finn sannsynligheten for at hvis vi trekker tilfeldig blant den gjengen, eller den mengden, eller den begivenheten, hvis vi skal trekke en tilfeldig, et tilfeldig element, og et element her er jo en person, blant dere da, der vi har 50-50, menn og kvinner, og at det er 3% for gravid. Da skal vi finne sannsynligheten for at et sånt tilfeldig valg, tilfeldig trekk, det er nesten som sånn kulemodell her, og så hvis dere er kulene og rommet her er urna, så skal vi bare trekke en tilfeldig person. Og at den personen da er enten en mann eller gravid. Det er det oppgaven spør om. Så hvis vi skal, hvis det er en deloppgave hadde vært, nå er det ikke det her da, men en deloppgave hadde vært, tolk det her. Hva betyr dette her i real life? Jo, da betyr det. Hvis vi trekker en tilfeldig person, eller et tilfeldig element da,
fra utfallsrommet, klasserommet i dette tilfellet, finn da sannsynligheten for at vi da, den personen en mann eller gravid. Det oppgave. Men dette her jo en eller-sannsynlighet. Og da, siden mann og gravid. Altså, det går jo ikke, så det en tomme mengde. Hva kan du da si om mann og gravid? Det disjunkt, ja. Bra. Disjunkt. Siden pam, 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 pam. Da gjelder den spesielle addisjonssetning. Så når vi bruker en spesielle, da må vi forsikre oss om at forutsetningene oppfylt før vi kan gyve løs og bruke dem. Så den spesielle, den forutsatte at det ikke overlapp, men mann og gravid overlapper ikke. Derfor så det en tomme mengde. Ok, da med disjunkt, da gjelder den spesielle. Og en spesielle sier noe om eller-sannsynligheten, og det jo nettopp det de spør om. Eller-sannsynlighet. Ja, de spør om en eller-sannsynlighet. Ja, men addisjonssetningen sier jo noe om eller. Bra. Og vi har også oppfylt forutsetninger, disjunkthet. Da kan vi bruke setninger. P av mann eller gravid lik P av mann pluss P av gravid. Og det lik en halv pluss 3% gravid, og det blir 0,53. To strek foran og to strek bak. Ferdig. Så hvis de trekker en tilfeldig person blant dere, så det 53%, altså litt mer enn halvparten, sannsynlighet for at det en mann eller gravid. Da vi ferdig. Så går vi til 69. Så har vi den generelle setningen. Så nå gikk vi spille ett hakk lenger opp, nå tar vi på den generelle. Og den generelle, den gjelder oftere, den gjelder sågar alltid. Og det her ikke noe definisjon. Dette her ikke noe, dette her må bevises. Og det her litt djupere ting. For A og B. Nå skriver ikke at A og B begivenheter. Det forutsatt at det står i kompendiet da, der nå. Jeg skriver litt kortere versjon på tavla. For A og B gjelder alltid at A eller B er lik summen av A pluss summen av sannsynlighet B minus A og B. Og eller. Og det jeg vil at dere skal skrive øverst her på side 69, ligning 253, skriv alltid. Kan dere gjerne gjøre, for det står ikke tydelig nok, synes jeg. Skriv alltid på 253. For den gjelder alltid. Så lenge vi snakker om to begivenheter, Arne og Bjørnar, det ingen forutsetninger her. Så den gjelder alltid. Og hvis du går tilbake til det eksempelet her da, kunne vi brukt den generelle her? Ja. Hva har skjedd da?
Da har jeg bare trekt fram minus 0 her nå. For da hadde det bare blitt minus P av mann og gravid. Men den her jo like null. Så den gjelder alltid. La oss se litt på den her og se på et Venn-diagram, og vi skal ikke bevise det her matematisk, men vi skal bevise det visuelt. Og la oss i den sammenheng se på denne sammenhengen. Vi skal ha eller-sannsynlighet her nå. Og hvis vi ser på Venn-diagrammet, dere enige i at vi har en overlapp der? Akkurat på det hvite området der de overlapper hverandre. Så når det overlapper, så får vi en dobbelttelling. Og på grunn av den dobbelttellingen, så må vi ta hensyn til det, for vi skal ikke telle ting to ganger. Og derfor så må vi trekke fra en stykk av den overlappen, slik at det ikke blir dobbelttelling. Så den karen her, dere kan gjerne skrive på det ekstra leddet her. Ekstra ledd. Altså, en stykk ekstra ledd må trekkes fra. Trekkes fra PGA på grunn av dobbelttelling. Så vi må trekke fra en stykk ekstra ledd på grunn av dobbelttelling. Og det her skal vi ikke bevise matematisk, men hvis vi har det Venn-diagrammet der foran oss og stirrer det i seg, så skjønner vi da at vi har overlapp der. Og når vi har en overlapp, så ligger de bokstavlig talt oppå hverandre, og da får vi dobbelttelling, og det må vi ta høyde for, det må vi kompensere for. Og vi kompenserer for det og trekker fra en stykk av den dobbelttellingen, og da får vi det riktig. Og som sagt, det her er den generelle addisjonssetning. Og jeg vil si at den der, den generelle, betyr at den har ikke noe, den gjelder oftere enn den spesielle, og i dette tilfellet så gjelder den alltid. Ingen forutsetninger. Har ingen forutsetninger. Det gjelder både når vi har disjunkthet mellom hendelser og når vi ikke har disjunkthet mellom hendelser. Legg også merke til en ting. Jeg sa jo det at addisjonssetninger, det har noe med eller å gjøre. Addisjonssetninger har noe med eller å gjøre. Men den generelle addisjonssetningen, den gir sammenheng mellom og eller. For venstre siden her er eller, og høyre siden og. Det betyr at hvis vi har det ene, så har vi også det andre. Kjenner vi eller, så greier vi å finne og via denne sammenhengen. Eller har vi og, så greier vi å finne eller. Har du det ene, så greier du å finne det andre. Så dette her, det tror jeg står der, som sagt, i teksten under, men vi kan gjerne skrive det eksplisitt. Gir sammenheng mellom og eller. Så den generelle addisjonssetningen sier en sammenheng mellom og eller.
mens den spesielle så sier bare noe om eller. Så den spesielle bare en eller-setning, mens den generelle også en eller-setning, men den gir sammenhengen mellom eller og og. Det en bra ting. For det ofte sånn at jeg sier at oppgitt ditt og datt, oppgitt en og-sannsynlighet, finn eller-sannsynligheten. Det standard utfordringer og situasjoner som vi kan komme i, for eksempel i øvinger. Gitt de individuelle, altså med det mener jeg for eksempel her da, og vi kjenner noe av den ene eller den andre, vi kjenner eller-sannsynligheten, finn og-sannsynligheten. Da vil jeg at dere skal tenke på addisjonssetninga, men det kan være andre alternativer også, som vi skal lære om senere, men addisjonssetninga er noe vi må tenke på i den sammenheng. Og hvis vi da skriver den på sånn halvmatematisk, så er det helt nederst på side 69, så ser vi det at eller sannsynligheten, det er summen av individuelle minus overlapp. Men overlapp, det er jo samme som og. Husker dere det fra Venn-diagrammet? At overlapp, skal vi se, det er jo samme som det der. Altså det er og. Så der ser du at det er overlapp. Så vi trekker fra akkurat en stykke av den blå området som er overlapp. Så og har noe med overlapp å gjøre. Og derfor så må vi trekke fra en stykk overlapp. Så vi har faktisk redd å bevise dette her, vi har i hvert fall sannsynliggjort og rimelighetsgjort den generelle addisjonssetninga, bare ved å stirre på et Venn-diagram. Derfor er jeg litt usikker på da, om vi skal begynne å tenke Venn-diagram til Oga. Jeg ikke helt sikker på at det går bra, da, men det har kanskje vært et forsøk. For å se om den greia skiller mellom Oga eller. Men jeg ikke sikker på om det går, altså. Ok. La oss ta et eksempel på side 73. Alle kan slå på side 73. Skal vi se litt på det her. Side 73, så slår vi opp der alle sammen. 73. Ja, før vi gjør det, så var det en ting jeg ville si på 72. Det er følgende. La oss se på 72 først. Beklager. For på side 72 så ser du at vi har også den generelle addisjonssetninga. Dette gjelder jo for A og B, altså to begivenheter. Men den generelle addisjonssetninga gjelder også for tre begivenheter, og da blir jo et Venn-diagram sånn som det her. Blir jo situasjonen. Og hvor mange overlapp har vi her? La oss tenke litt her nå. Hvor mange overlapp har vi her nå? La oss prøve å tenke en gang til sammen. Der. Der. Og der. La oss se på det området her. Hvor mange overlapp har vi der? En overlapp, to over, eller er det en gang, eller er det dobbelt, eller er det trippel? Det er tre, ja. Helt rett. Så her har vi søren med en trippel-overlapp, og det må vi være forsiktig med. I det området her da, hvor mange overlapp har vi der? To, ja. Og her? To, ja, og her har vi tre. Det er rett. Så hvis dere vil, så kan dere gjerne skrive på side 72. Og kan dere gjerne gjøre det, tegne en ekstra figur ved siden av, for den er litt dårlig enn figuren her. Jeg tror dere har plass til det, stemmer det? Har dere plass på side 72? Ja, her er det god plass. Så tegne enten her eller nedenfor, så han kan bestemme selv. Men alle slår på side 72, og så ser vi på den her. Så skriver dere en toer der, på deres egen tegning, en toer der, og en toer der, og en toer der. Men på midten
är en treer. Trippeloverlapp. Når vi tar hensyn til alt dette der, og vi skal ikke gå igjennom detaljene, vi skal bare vite om at det finnes en sånn setning som det her, og lære å bruke henne. Så vi skal ikke gjøre beviset, og vi skal bare ta det her som en faktum. Så hvis vi har en sammenheng mellom og eller for tre begivenheter, A, B, C, så er det denne setningen som gjelder alltid. Så kan du gjerne skrive alltid på en der, på to, side 72. Skriv alltid på den der på side 72. Den har ikke noen forutsetninger, den gjelder alltid, så lenge du har tre begivenheter. Så den alltid. Og den der gir selvfølgelig også det samme som lillebroren, altså sammenhengen mellom og eller. Så da ser vi hvordan ting generaliserer seg, og hvordan det bygger opp, og hvordan du på en måte arver egenskaper. Storebroren og lillebroren, de lik. Altså, de gir sammenhengen mellom og eller, i dette tilfellet. Og så må vi trekke fra noen ledd, på grunn av ymse, dobbelt, og i tilfellet her trippeltellinger. Så vi skal ikke gå gjennom detaljene der, men vi skjønner hvor det stammer fra. Vi skjønner at vi må gjøre en eller annen fratrekk her. Og det det vi skal være fornøyd med det i vår sammenheng, og vi må lære å bruke det. Da skal vi gå over på et eksempel, og vi går på side 73, kan vi slå opp alle sammen. Da skal vi komme på plass igjen, og da ser vi på eksempel på side 3, tre produkt. La oss se på en kundeundersøkelse om tre produkt, og la oss anta følgende. Og her, måten vi gjør det her på, da at vi må bare, vi kan ikke se på for mye detaljene, vi må vite bare, analysere hva det vi har fått oppgitt, og hva det vi mangler. Sånn det vi må tenke. Ikke tenk på tallene i første omgang, ikke tenk så mye på slutsvaret, tenk heller hva vi må sette oss inn i oppgaven, og forstå hva vi har fått oppgitt. Så det vi har oppgitt da, det da at det snakk om tre produkt og kundeundersøkelse for tre produkt, og at sannsynligheten for det ene eller det andre produktet en. Altså vi har oppgitt eller sannsynligheten. Så alle kundene våre har brukt ett av produktene i hvert fall. Ett eller flere. Det den første. Så går vi på ligning 65. Det det at 60% av kundene har brukt ett av produktene. Altså de individuelle, om du vil, sannsynlighetene, altså de stand-alone sannsynlighetene for de ABC-hendelsene, eller begivenhetene, som her faktisk et produkt, den samme 60%. Så vi har eller, og vi har de individuelle. Så det 95% av kundene som minst, som benytter minst ett av produktene A og B, A eller B skal det være på den første, tror jeg. Her skal det være A eller skal det være her, tror jeg. Det vil si A eller B eller begge. Ja, riktig. Ja, riktig. Det står det. A og... Det skal stå A eller her, skal det ikke? Ja, det står lenge bak. Ja, riktig. Det står lenge bak, ja. Så det betyr at vi kan se på det her da, A eller B 95%. Og her Bjørnar eller Klaus 85. Og Arne og Klaus, som bruker både A og C, 95. Så her det også mye info at det eneste vi trenger å huske på da at vi har eller sannsynlighet. Vi har individuelle sannsynligheter. Og så har vi noe og noe eller sannsynligheter. Vi har mye rart, kan vi si. Så la oss se på det her. Hvor stor andel av kundene bruker alle tre produktene? Spørsmålet. Altså,
Vi skal finne A og B og C. Hvor mange av kundene er det som bruker alle produkter? Det er ganske mange som bruker i hvert fall ett av dem, det vet vi. Det er faktisk alle som bruker ett av dem i hvert fall. Så vi skal finne eksempel, side 73. Skal finne og sannsynlighet. Vi skal finne og sannsynlighet. Så når vi skal finne og sannsynlighet, så vil jeg da si at ok, vi skal finne, han spør etter og vi har fått oppgitt eller. Right? Og da er spørsmålet, er det noen sammenheng mellom og eller? Ja, det er det. Det er den addisjonssetningen, og her er det tre produkt, eller tre begivenheter, så da skriver vi opp bare setningen, akkurat sånn som det var. Så det her, nå er det bare skrevet opp setningen. Og så må vi se hva som er oppgitt. Den var oppgitt, for den var en. Alle kundene bruker minst ett av produktene. Og 60% bruker A, 60% bruker B, og 60% bruker C. Og da skjønner vi allerede der at faktisk det er noen som må bruke flere enn ett, fordi at hvis du har 0,6 pluss 0,6 pluss 0,6, hva er det hadde blitt? 1,8, ja. Og derfor så må vi trekke fra noe for å få noe som mindre enn 1. Slik at det, utifra det her så skjønner vi da at det noen som bruker to produkter, og kanskje alle tre. Og da ser vi at det den blå der vi skal finne, for det og sannsynligheten, og vi mangler den, og vi mangler den. Og jeg har ikke lyst til å gå gjennom alle detaljene her, for det kan dere gjøre litt alene, for det blir så mye detaljer akkurat der, at vi bare setter dere ned og se på det selv. Men det her gjør egentlig hele jobben. Fordi at det vi ser, at hvis vi finner den der, Arne og Bjørnar, hvis vi finner den der, Klaus, Bjørnar og Klaus, så er vi i mål. Kjøper dere den? La meg gjenta det jeg sa nå, for det er så viktig. Og hvis dere har gjort så mye å innsette her, så har dere egentlig innsett det viktigste i oppgaven. Og så er det veldig mye detaljer som er lett å rote seg vekk på, men dette er et viktig poeng. Dette er addisjonssetningen. Vi blir spurt om å finne den blå. Den blå er og sannsynligheten. Vi får oppgitt ganske mye allerede i oppgaven, og det ser vi her. Vi får oppgitt ellersannsynligheten til 1, og A, B og C som er 0,6, og A og C som er 0,3. Men vi mangler Arne og Bjørnar og Klaus. Men de greier vi å finne ved å bruke den todimensionale addisjonssetningen. Så vi bruker den todimensionale på den, og todimensionale på den, og la oss si det at vi har funnet den. Og la oss si, jeg skal bare si det at P av, hva det var, Arne og Bjørnar, den er lik, og så skal vi regne på den etterpå. Og når vi regner på den etterpå, så finner vi at den er 0,25. Og så finner vi den etterpå sammen, skal ikke gjøre det nå, men skal finne det litt etterpå, Bjørnar og Klaus. Så finner vi den etter litt regning, at den er 0,35. Så nå har jeg lyst til at dere skriver her med pen, eller blyant på side 73, så skriver du bare inn her en ring rundt denne, eller klamme over, eller etter denne. Arne pluss Bjørnar, 0,25, kan dere skrive inn det. Deretter skriver dere inn Bjørnar og Klaus. Det skriver dere inn her. 0,35.
Og da hvis vi nederst på side 73, dere enige at nå har vi alt vi trenger? For nå det bare en blå som mangler. Kjøper dere den? Ja, hvordan kommer vi i mål da for to strekk under svaret? En er lik 0,6 pluss 0,6 pluss 0,6 minus, hva var det? Hva var A pluss B? Det var 0,25. Minus 0,3. Minus 0,35. Pluss A og B og C. Hva gjør vi nå? Har ikke to strek under svaret enda? Nå flytter vi alle tallene på ene siden og lar den der stå og løse behensyn på den alene. Finn X alene. Finn R alene. Det er sånn aleneoppgave dette her. Og da må vi bare flytte alt annet enn den der, altså alle tallene på andre siden. Og så har vi X-en, vår ukjente, den her, for seg selv på den ene siden. Ok, men det tallet der er jo på rett side, så det er greit. 1. Og så tar vi den over. Minus 0,6. Minus 0,6. Minus 0,6. Og så blir det yes pluss 0,25, og så blir det pluss 0,3, og så blir det pluss 0,35 er lik, og det er lik, for den står jo på høyre sida av ligningen, den skal være på samme sida. Og da blir det, la oss kalle den bare P da. Jeg kaller den bare P, så slipper jeg å skrive alt dette. Greit? Alle sammen her og nå, ta frem kalkis. Regn ut venstre siden. Og det er ikke lov å se i kompendiet, ta frem kalkisen. Og regn ut dette. Får dere noe som er større enn 1, har dere gjort en feil. Får dere noe som er negativt, så har dere gjort en feil. Får dere noe som ligger mellom der, altså mellom 0 og 1, så har vi i hvert fall en sjanse for at det kan være innenfor, at det kan være riktig. Ferdig. Det er 10%, det er helt rett. Og da, veldig bra poeng, 10%. Og da kunne det vært et B-spørsmål, hvis det hadde vært en øving eller andre sammenhenger, så kunne jeg ha spurt, tolk resultatet. Hva betyr dette her i virkelige liv? Hva betyr det? Hva er det som er 10%? Yes, det var helt riktig det hun sa, men jeg tror ikke noen hørte det, så jeg sier det høyt. Dette betyr at det er 10% av kundemassen deres som bruker alle tre produkter. Det er det betyr. Som bruker både A og B og C er 10%. Vi foreslår det at vi tar oss en pause frem til 10:55, 10 minutter pause, og så har vi et kvarter 20 minutter med forelesning, og så gir vi oss for dagen. 5:55.